Du klare lys. Du klare lys, du gjenglans av den himmelske herligheten hos den udødelige Faderen, du hellige, salige, velsignede Jesus Kristus. Når vi nå har kommet til solens nedgang og har sett aftenrøden, lovsynger vi Gud Faderen, Sønnen og den hellige ånd. Rett og verdig er det at vi til alle tider priser deg med klare stemmer. O, du Guds sønn som gir oss liv, om din herlighet vitner hele universet. Velsignet være du, Herre vår Gud, himmelens konge, som ledet ditt folk Israel, med en skysøyle om dagen og en ildsøyle om natten. Lys opp vårt mørke med Jesu Kristi lys, og la hans ord bli en lykt for våre føtter og et lys på vår vei. Du er barmhjertig, du elsker ditt skaperverk, og vi, dine barn, takker og priser deg, Fader, Sønn og Hellig Ånd.